Hei og velkommen til episode 17. Jeg ønsker å analysere boken Alene av Arne Treholt i lys av mobbing, med utgangspunkt i sosialpsykologiske mekanismer som stigmatisering og utdefinering, splitt og hersk, institusjonell maktbruk og isolasjon, sekundær avvik og sosial kontroll. Videre vil jeg analysere rettssystemet i forhold til blant annet konformitet og ekstra usynlig lovsett for logisk konstruktive og deriblant varslere. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er spesialpedagog med spesialisering i atferdsproblematikk. Jeg har vært utestengt fra arbeidslivet hele livet. Måtte gå mange ganger fordi jeg bryter det ekstra usynlige lovsettet. Det har gjort meg klar over at det finnes et lovsett jeg ikke ante fantes. Brudd på dette lovverket gir det automatisk sparken. Men ikke glem, det er bare et sosialt rollespill. Følgende sider ved boken viser maktteknikkene som blir brukt. Jeg trekker noen paralleller til mobbing. 1. Stigmatisering og sosial ekskludering. I Alene beskriver Treholt hvordan han ble fullstendig isolert både fysisk og sosialt. Etter pågripelsen ble han stemplet som en forræder før rettssaken hadde funnet sted. Dette er i tråd med Goffmans teori om stigma. Samfunnet tilrettelegger et individs en nedvurdert identitet som rettferdiggjør ekskludering. Parallellen til mobbing. Barn som mobbes får ofte negative merkelapper. Rar, outsider, for mye, for lite, og utsettes for sosial utestengelse, som igjen fører til at den sosiale identiteten svekkes. 2. Splitt og hersk-strategier. Treholt beskriver hvordan tillitspersoner ble fjernet, hvordan kommunikasjonen med omverdenen ble kontrollert, og hvordan etterforskerne forsøkte å så tvil om hvem han kunne stole på. POT, det som tilsvarer dagens PST. Kona ble hentet fra et viktig møte på arbeidet. Dette gjorde POT sannsynligvis for å skape spenning mellom Treholt og kona, Kari Storekre. De lyktes og ble skilt. Parallell til mobbing. Dette er en kjent mobbestrategi i sosialt hierarkiske miljøer. En målrettet oppløsning av den mobbedes støttenettverk, slik at de blir isolert og mer sårbare for kontroll. 3. Institusjonalisert mobbing. Asymmetrisk makt. POT hadde kontroll over informasjonsflyt, fysisk frihet, narrativet i mediene og etterforskningsrammen. Når en maktinstitusjon fullstendig kontrollerer en enkeltpersons virkelighet uten eksternt tilsyn, minner det om Bandura. Det Bandura kalles moralsk frakobling, hvor autoritetssystemet frikobler seg ansvar ved å definere sin egen virkelighet. Parallellen til mobbing. Når en mobber har støtte i systemet, for eksempel lærere, ledelse, foreldre, og offeret ikke blir trodd, forsterkes asymmetrien, og offeret mister tillit både til omverdenen og egen virkelighetsforståelse. Sekundær avviksforsterkning av Lemert. Treholt ble først anklaget, og så marginalisert og behandlet som en trussel i seg selv. Dette er sekundær avvik. Dette minner om det sosiologen Edwin Lemert beskrev. Samfunnet skaper avvikere gjennom reaksjonen på handlingen, ikke bare handlingen selv.
parallellen til mobbing. Elever som oppfører seg annerledes, kan få rollen som problembarn, og etter hvert begynne å oppfylle den rollen som et forsvar, en selvoppfyllende profeti, utløst av sosial ekskludering. Psykologisk isolasjon og identitetsoppløsning. I boken beskriver Treholt hvordan han mistet oversikt over tid, virkelighet og identitet. En tilstand som ofte forbindes med ekstrem isolasjon, og som også forekommer hos langvarige mobbede barn eller voksne. Parallell til mobbing. Langvarig mobbing fører til en form for identitetsoppløsning, hvor individet mister troen på sin verdi, rett til å bli hørt, og ofte begynner å internalisere mobbernes bilde. Så, mobbet PST Arne Treholt? Blir det store spørsmålet. Hvis vi bruker mobbing som et sosialpsykologisk begrep, ikke bare i skolen, men som en maktstruktur, er det tydelig at det finnes elementer som ligner. Treholts situasjon, det er altså isolasjon og kontroll. Også i mobbingen i skolen er sosial utestengelse. Nummer 2 er narrativet ble utstyrt av en overmakt. Offeret fratas kontroll over historien i skolen. Fratakelse av nettverk og støttepersoner, splitt og hersk. Manglende tillit til system og prosess. Opplevelse av systematisk urett. Langvarig psykologisk stress, psykososiale konsekvenser. Mobbing og psykologisk mekanikk. Som vi nettopp analyserte, dersom man ser saken gjennom et sosialpsykologisk eller mobbeteoretisk rammeverk, ser man på tegn på demonisering, stigmatisering, isolasjon og maktmisbruk. På dette nivået gir det mening å si han ble behandlet som en skyldig før han fikk en reell mulighet til å forsvare seg. Det kan tolkes som en institusjonalisert form for mobbing. Manipulativ maktbruk i kombinasjon med sosialt konstruerte normbrudd kan føre til at et menneske dømmes, ikke nødvendigvis for det de har gjort, men fordi de utfordrer systemet. Kan vi stille oss et spørsmål? Ble Treholt dømt for normbrudd i stedet for spionasje? Treholt ble kanskje ikke dømt for spionasje som konkret handling, men for brudd for uformelle sosiale regler i et system preget av sosialkonstruktiv maktkultur. Sosialkonstruktiv straff for normbrudd tolket gjennom Treholt. Norm, du skal ikke si imot sjefen. Treholt utfordret maktbalanser og sikkerhetstenkning. Konsekvens i et sosialt konstruktivt system ble sett som illojal, farlig, vanskelig. Normen, du skal ikke handle annerledes. Og potensielle forbrytelsen, han møtte KGB-agenter i åpne rom og mente at dialog var viktig. Konsekvensen i et sosialkonstruktivistisk system så blir tolket som naiv eller farlig, uansett intensjon. Norm, du skal ikke skape arbeid for systemet. Og potensiell forbrytelse her er at Treholt tok selvstendige diplomatiske initiativ. Og konsekvensen i et sosialkonstruktivistisk system ble sett som uregjerlig og truende for byråkratiet. Normen, du skal ikke dele tanker fritt. Han tenkte høyt og var uredd i sin kommunikasjon. Konsekvensen i det sosialkonstruktive systemet er at blir tolket som uforutsigbar og dermed farlig. Dette speiler kjernen i sosialkonstruktiv maktkultur.
Konformitet premierer trygghet. Avvik fra normer tolkes som trussel. Det sosiale rammeverket beskytter seg selv, ikke nødvendigvis sannheten. Når noen bryter med det uuttalte, får de ikke straff for det de faktisk gjør, men for det de representerer. Han setter spørsmålstegn ved våre regler, vårt struktur og vårt system. Han må være farlig. Dette er i tråd med Michel Foucaults syn på makt og sannhet. Den som kontrollerer rammene for hva som er normalt, kontrollerer også hvem som stemples som avviker. Så man kan med god grunn si at man kan mistenke at Treholt var uskyldig. Ikke nødvendigvis fordi bevisene var feil, men fordi systemet han utfordret ikke tolererte hans måte å tenke og handle på. Slikt sett kan han ha blitt dømt som en avviker i et sosialt konstruktivistisk fellesskap, hvor sannhet, lojalitet og risiko ble definert av konformitet, ikke objektiv analyse. Særlig et sosialkonstruktive maktstrukturer som ikke handler om lovbrudd, men om å bevare systemets flyt, hierarki og harmoni. Når noen bryter disse, tolkes det ofte som en trussel, og systemet reagerer med sosial eller institusjonell sanksjon. Dette skjer i alt fra byråkrati og skoleverk til medie- og rettsvesen. Vi kan legge til en uformell liste over normer i sosialkonstruktiv maktkultur. Du skal ikke stille kritiske spørsmål til autoritetspersoner offentlig. Du skal ikke tenke utenfor det godkjente paradigmet. Du skal ikke gå utenom hierarkiet. Du skal ikke snakke åpent om svakheter i systemet. Du skal ikke endre status quo uten forankring i fellesskapet. Forklaring på det her er kritiske spørsmål. Systemet beskytter sine autoriteter, og stille spørsmål kan tolkes som illojalitet. Du skal ikke tenke utenfor det godkjente paradigmet. Bare visse ideer er akseptable innenfor systemets verdier. Og kan takte noen over din plass uten tillatelse svekker autoritetslinjene. Kritikk internt er tillatt til en viss grad, men ytre eksponering er tabubelagt. Systemet liker stabilitet. Endring uten kollektiv samtykke skaper uro. Risiko ved brudd. Du blir oppfattet som en trøbbelmaker, illojal og uforutsigbar. Du kan oppfattes som en avviker eller konspiratorisk. Du blir sett på som ambisiøs, respektløs eller illojal. Du blir sett som illojal, varsler eller sabotør. Du risikerer å bli motarbeidet eller isolert. Så en annen uformell norm er at du skal ikke vite mer enn dine overordnede. Kompetanse trumfer ikke posisjon i hierarkiske kulturer, og det oppleves som en trussel og kan føre til aktiv marginalisering. Du skal ikke uttrykke sterke følelser i rasjonelle miljøer. Følelser anses som irrasjonelt, særlig i tekniske eller politiske felt. Resultatet er ofte at du mister kredibilitet og fremstår som ubalansert. Du skal ikke stille spørsmål ved nasjonale fortellinger eller fiendebilder. Patriotiske eller ideologiske narrativer er ofte urokkelige. Du blir assosiert med fienden, ikke med rasjonell debatt. Det sosialkonstruktive systemer
tolererer avvik, bare så lenge de ikke utfordrer legitimiteten til systemets struktur eller identitet. Når noen, som for eksempel Treholt, handler i tråd med egne prinsipper eller logikk, men bryter disse uskrevne reglene, blir reaksjonen ikke en debatt, men ofte karakterdrap, mistenkeliggjøring eller utdefinering. Vi kan kalle dette for sosialkonstruktive grunndogmer for lydighet. Hver regel representerer en skjult kontrollpunkt i systemet, ikke skrevet i lover, men håndhevet med sosial sanksjon. Så kan denne analysen indikere at vi har et ekstra lovsett for logisk konstruktive mennesker som er usynlig. Så analysen peker i retning av at logisk konstruktive mennesker i sosialt dominerte miljøer kan bli styrt og dømt etter et usynlig regelverk som ikke gjelder for alle. Så da får vi da en hypotese. Finnes det et ekstra lovsett for logisk konstruktive? Dette lovsettet er ikke nedskrevet, ikke demokratisert og ikke eksplisitt. Men det håndheves gjennom sosial sanksjon, mistenkeliggjøring, stempling, for eksempel arrogant, kald, illojal og vanskelig, ekskludering eller marginalisering. Dette lovverket gjelder først og fremst dem som stiller spørsmål ved autoritet, bruker analyse fremfor følelser, utfordrer ulogiske dogmer, handler autonomt og prinsipielt. Logisk konstruktive risikerer å bli dømt på grunnlag av sin måte å være på, ikke på det de gjør feil. Det etableres dermed et dobbelt sett av regler, en for sosialt tilpassede, en annen usynlig og langt strengere for logisk analytiske. Dette speiler Foucault og Bourdieu sine tanker om skjult makt og symbolsk vold, ulik kapital, sosial versus kognitiv, strukturert ulikhet under dekke av nøytralitet. Logisk konstruktive individer lever ofte under et ekstra lovsett i sosialkonstruktive kulturer. Det er ikke vedtatt, men det straffer avvik fra følelsesbasert relasjonsstyrt atferd, og det gjør det vanskeligere å være lojal mot prinsipp enn mot personer. Et ekstra lovsett altså. Er det likhet for loven? Nå er analysen gjort med Treholt. Hva med barnevernet? Er det dobbelt normsett også der? Barnet skal være sosialkonstruktivt, foreldrene skal være sosialkonstruktive, og foreldrene skal aldri si imot sjefen som er barnevernet. Aldri være frustrert på den belastningen barnevernet og rettssystemet påfører dem. Er det rart at noen er redde for å få barn? Jeg lar spørsmålet være åpen, så får andre konkludere.